så ligger det et menneske som har slitt med livet, og som også har brutt livet fordi det har store problemer, både psykisk, eksistensielt og på en måte. Og det har skjedd i fengsel, følgelig det også helt klart et ansvarsområde som ligger innenfor denne myndigheten. Og her det visse krav. Det også veldig viktig å si, og det kommer vi nå til å studere sånn mer sånn, separat også, flere av disse tallene i forhold til en mer avansert statistisk tilnærming. Noen opererer med sånn per 100.000, men det ganske dårlig og vanskelig tall å bruke her. Gjerne også. Men det også veldig viktig å si at hadde det ikke vært for omsorgsfulle medfanger, hadde det ikke vært for dyktige betjenter, så hadde disse selvmordstallene vært jævlig mye høyere. Nå vel, hvis vi går videre, så ser dere et ganske sterkt bilde, fordi at det blå jo totalen av selvmordene per år, og det røde varetekten. Og dere ser da veldig klart at nettopp varetekten slår vanvittig kraftig ut her. Enten fra 3 av 4 selvmord, eller 2 av 3, alt avhengig når vi går inn og ser på det. Jeg har jo sett veldig mye på perioden, som dere vet, 1990 til 2007, og det det jeg skal kommentere litt nå etterpå. Når det gjelder den grønne som omhandler da 2013, her må vi sjekke mer, men jeg tror alle sammen varetekt. Og dette alvorlig altså. Og følgelig må vi også gjøre noe med varetektsinstituttet, og det skal komme tilbake til om litt. Så. Hvis dere ser på fengslene, og ser med utgangspunkt i 1990 til 2007, så ser dere veldig klart hva som topper. Det Bergen, Oslo og Sem, og det klart varetektsfengslene. Men dere ser også fengslene med høy sikkerhet slår ut her. Det veldig få selvmord i åpne fengsler. Hvis dere ser 2000 til 2013 har jeg ikke summert, og det gjort da med vilje, fordi at her har vi et problem med forløpig, i og med vi ikke har sjekket alt grunnlig på 2013. Men dere ser at Oslo og Bergen og Sem igjen på toppen, mens andre av de fengslene med høy risiko eller sikkerhet, de kommer etter. Så her det noe i utviklingen og tendensen som man skal være klar over, og vi har også en del kunnskaper selvsagt om det. Hvis vi går til denne undersøkelsen, 1990 til... Så jeg nødt til å trekke fram noen generelle trekk her. Hvis vi sammenligner denne undersøkelsen med de første vi gjorde, så ser vi noen særtrekk som vi må nevne. Og det ene særtrekket, det at nå kommer kvinner inn. I de første studiene våre var det ikke kvinner som var registrert med selvmord i hele tatt. Vi registrerte kvinner på 1950-tallet, men hele den perioden vi så på først var det ikke kvinner. Nå kommer de inn, og dere vet også i fjor hadde Bredtvet ett selvmord, og de har ikke hatt selvmord siden 1950-tallet. Men det har vært mye også selvmordsforsøk og alvorlige selvskader. Vi må ikke glemme det perspektivet. Vi har et stort selvmordsproblem, eller selvmordsnærhetsproblem i norske fengsler. Og det må vi ta alvorlig. Vi kan ikke, som sagt, redusere dette til antall døde. Andelen personer med annet statsborgerskap har kommet inn. Altså, ja, det med gjennomsnittsalder rundt 30 år, den har økt. Den var 25 år i den første delen. Og så det kommet altså statsborgerskap. 14 av de 59 hadde utlandet statsborgerskap. De kom fra 13 land. Og her har vi et problem, for her det snakk om isolasjon i isolasjonen. Veldig mange av disse utlandske fangene, de totalt isolerte, som i praksis altså. De har bare ett språk, og det et språk som veldig få andre behersker.
slik at dette blir et problem både i forhold til omsorgsarbeidet, i forhold til informasjonsarbeidet og i forhold til kommunikasjonsarbeidet. Her har aktivitetene vært veldig tydelige på å kreve at det blir gjort endringer slik at denne gruppa får den omsorgen og som de har selvsagt krav på. Igjen, stort sett så det veldig mange som ja, alt isolasjon og fengsel med høy sikkerhet, som sagt. Dere ser også at nesten alle har blitt livet i cella, og det skjer ofte om natta. Hvis vi ser på skadetidspunktet, så det ganske interessant. For 42% har brukt livet i løpet av de første 14 dagene. 15 personer av disse er registrert i løpet av de første uka. 12 personer av disse igjen i løpet av de tre første dagene. Derav 7 personer i løpet av innsettelsesdagen og neste dag. Så dette kommer fryktelig tidlig. Men nå må vi ikke bare ha fokus på det, for vi vet da også at en stor prosent har altså begått selvmord på et senere tidspunkt. Nå skal jeg snart slutte. Når det gjelder kriminelle forhold, så det sånn at drap ligger veldig høyt. Det også en del av voldsgruppene. Det en særlig utsatt gruppe som krever spesiell omsorg. Og dere ser også at narkoproblematikken slår ut i denne gruppa, for ikke å snakke om folk med store problemer ellers. Her det viktig å trekke inn noen perspektiv, og et av perspektivene rett og slett krav om, et faglig og et etisk krav om, å se det sårbare mennesket. Det blir ikke gjort godt nok. Her det også viktig å se mennesket i fengselet, samtidig som man nødt til å se hvordan fengselpåvirkningen på det enkelte mennesket. Vi kan ikke forholde oss til dette problemet hvis ikke vi ser dette indre forholdet. Jeg veldig kritisk til varetektsinstituttet, og jeg mener helt klart, og nå skal jeg avslutte, jeg mener helt klart at det nå på tide å gå inn og få en ny og skikkelig og grundig forskningsstudie av konsekvensene av varetektsinstituttet. Vi nødt til å forlange det nå. Det et system som nå nesten i sitt vesen 130 år gammelt, og det på tide at det blir gjort forandringer, altså. Så jeg tror jeg stopper der.